Lasse Nordås, nå har du blitt Glimt-spiller og kommet til Kristiansund og sluttet deg til troppen. Kan du fortelle litt om hvordan det siste døgnet i livet ditt har vært? Det har vært hektisk. Jeg kom i går tidlig, og så kjørte jeg medisinsk test. Så signerte jeg, og da fikk jeg beskjed om at jeg skulle være med på kampen. Ja, så rett inn i troppreise til Oslo i går kveld, og så videre til Kristiansund i dag tidlig. Du har kanskje ikke rukket å få sånn kjempemasse inntrykk av dine nye lagkamerater enda, men det lille inntrykket du har fått da, hvordan har det vært? Jeg har fått snakket med noen av gutta, og jeg kjenner et par av dem fra før, og jeg synes det virker som en veldig fin gjeng. Det blir tatt godt imot. Jeg har sett noen av målene du skåret for Strømmen i fjor. Verket som en kraftfull spiller. Hvordan beskriver du deg selv som spisstype? Nei, jeg vil si at jeg har et bra skuddfot, spesielt med venstre. Og så har jeg en ganske bra fysikk med ganske grei fart og en god høyde. Og den høyda vet du å utnytte, eller? Ja, vi får se da. Satser på det. Håper du på spilleminutter allerede i kveld? Det er ikke sånn at jeg vet om jeg får noen minutter, men det hadde jo vært veldig kult hvis jeg hadde blitt brukt. Ja, du er klar hvis sjansen kommer. Jeg er veldig klar. Herlig. Velkommen til Bodø Glimt. Tusen takk for det.